Kvekkummin. Og det, selv om det er Trysø Senterparti som arrangerer dette møtet, så drister vi til å ønske Kvekkummin på vegne av hele Trysø-samfunnet. Og du ser folket som her, så ser det bredt politisk sammensatt. Da vi har spesielt for å ønske Kvekkummin, ikke bare ordføreren fra Engerdal, Lars-Erik Hylvang, men nå selvsagt også egen ordfører. Partiet er Nordhøg, han er jo fra Arbeiderpartiet. Og fylkesordfører Dag Røsing, han er også Engerdal, hjertelig velkommen. Og så selvsagt da, verdens hovedgjest, tidligere landbruksminister, snart en annen minister, vil jeg tro. Stortingsrepresentant og leder for Senterpartiet, Trygve Slagsvold Vedum. Trygve vil gjerne ha en liten innledning, og så har vi delt opp i to bolker. Det kunne være mange saker vi kunne prate om i kveld, men det er tid til, så vi har tatt for oss to brennaktuelle temaer, kommunestruktur og ulv, eller rovdyr. Og etter at han Trygve er ferdig med sin innledning, så blir det ordføreren Engerdal, Lars-Erik Hylvang, som vil stille noen konkrete spørsmål når det gjelder kommunestruktur. Som Trygve vil svare på, det er jo min om, da, Trygve, at jeg er jo fagdommer i kvint eller dobbelt på norske kommuner. Og når han er ferdig med det, så blir det anledning for stutte spørsmål fra salen. Han Erik, han blir sekundant her, så han vil være veldig streng på tida. Han noterer høyken som tegnes på talerlista. Og i bolk 2 så blir han Bjørn Skåre, leder for foreningen Dyr- og Dyrpolitikk. Hva er det det heter, Bjørn? Folkeaksjon Dyr- og Dyrpolitikk. Folkeaksjon Dyr- og Dyrpolitikk. Han vil på samme måte stille noen konkrete spørsmål som han trenger å svare på, og så blir til slutt anledning fra salen til å stille spørsmål. Og så er det middag klokka 9:30 for dem som har meldt seg på det. Og jeg er veldig glad for at han trenger å bli med og et av lite ulvebiff, men det blir noen slags stein, ikke steinbitt, men steinbiff. En spesialitet her på tilfellet. Vær så god, Trygve. Takk for det. Veldig hyggelig å være her. Jeg er imponert at du dykker opp så mye folk da, på en kveld, vet du, alle har det travelt med sitt. Men jeg har liksom også, jeg purrer meg til noen minutter først da, så det ikke bare blir spørsmål, men jeg har liksom også begynner litt med, hva er det politikk egentlig her? For ofte så tenker jeg, når du snakker om politikk, så ser kanskje en saksutredning, hvis du sitter i kommunestyret, og hvis man ser på stortingsdebattene, så ser kanskje på TV-debatter og krangler og alt det rundt, og masse sånne prosesser. Men til sjuende og sist er politikk interessekamp. Det er det det handler om. Den mest siviliserte måten å løse interessemotsetninger er liksom den politiske arenaen. Og bak denne interessen så ligger det noen verdier, noe du tror på, noe du mener er rett, og noe du mener er feil. Men så er det jo, de to temaene vi har i dag er jo klassiske eksempler på sånne interessekamper. Der er det veldig ulike syn. Og jeg skal tenke til å begynne med rovdyr først, som er en veldig klassisk, det jeg vil nesten kalle verdikamp. Og det er noe av problemet med rovdyrdebatten, sånn som jeg ser, er at de som er hoveddefinerende i debatten, bor veldig langt unna der rovdyret er. Og det er en kjempeutfordring. Og de som hoveddefinerer debatten, det er også en definisjonsmakt, for det er de som går veldig fort. Skriver det her i store utredningene. Og da definerer hva måte, er virkeligheten fort. Gjennom at de da skriver faggrunnlag om bestandsmål for ulvesone. Som det har vært litt omtale over Østland de siste ukene. Så har de en veldig stor definisjonsmakt. De som måte, sitter og skriver, og måte, kan bruke alle de her byråkratiske termer, og prosesser, og bernkonvensjoner, og alle mulige ulike uttrykk, som gjør at den kan nesten føle seg umyndiggjort i debatten. Men det til sjuende og sist handler om i et folkestyre, er at det er folk som skal styre. Og så er det ulike teknikker for at du skal styre debatten, og en av de beste teknikkene hvis du kan det saksfelt, er å bruke nok fremmedord for å fremmedgjøre nok folk, som gjør at de ikke dører med noe. Det er en grunnleggende god teknikk. Så hvis Per Gunnar skal få meg til ikke sånn noen ting om flypolitikk, så kan han bruke fremmedord hele tiden. Det gjør han ikke da, han har lyst til å skjønne det. Og i rovdyrpolitikken da, så er det jo, der kan vi diskutere beiterett, livskvalitet, jakt, umyndiggjøring,
tapte rettigheter, unger som redde for å gå på skolen, alle de ulike ordene. Men hvis vi tar sånn et grunnspørsmål, eller spørsmål om ulv, som jeg har lyst til å bruke noen på hund til forlå, det er, har vi egentlig et ansvar for å forvalte en ulvestamme i Norge eller ikke? Det en grunndiskusjon. Og der det ganske interessant å lese de ulike fagutredningene, for alle enige om at vi ikke hadde ulven jeg ble til Norge. 1978, det finner du nesten ikke faglig uenighet om. At det hadde vært var borte fra norsk øna, var kommet tilbake igjen. Og når du leser denne rapporten også, så vil alle være enige om at ulven er på vandret inn igjen fra østlige områder. At det er en finsk-russisk opprinnelse. Det det nesten ikke faglig diskusjon rundt. Og da det en diskusjon som jeg vet at den kommer til å utfordre etterpå. Har vi da et forvaltningsansvar for den ulvestammen eller ikke? Problemet med denne debatten nå at mange av oss har hatt definisjonsmakt nok når det gjelder hva som måtte et nasjonalt ansvar til å vare på eller ei. Men jeg selv da, når jeg har vært i de ulike rollene, så har jeg hatt møter med representanter for den svenske regjeringen. Og en av de tingene som jeg husker jeg har liksom oppgitt over i den norske debatten her i Hedmark, var alle disse påstandene om utsetting av ulv. For det var så frustrerende at folk ble sa det. Jeg sikkert bare tull, tenkte jeg, en tullprat fra skogen. Men, så, men som representant da, fra Stortinget, så var jeg da på møte med den svenske landbruksministeren og diskuterte svensk rådgiftsvaltning. Og da skjønte jeg at det her var jo offisiell svensk politikk å ha en sånn utsettingsprogram for ulv. For å sikre genetisk mangfold. Og da jeg mener at vi ser med noen av de store dilemmaene når det gjelder ulvepolitikken, for det skaper så enormt konflikt på den ene siden. Og på den andre siden så det ingen som er helt ærlig kan si at det tar vare på noe unikt norsk genmateriale. Og de største forkjemperne for det også vil jo si, skal den skandinaviske ulvestammen overleve, så må vi tilføre gener fra den finsk-russiske stammen. Og det en ærlig sak å være for at vi skal ha en ulvestamme i Norge. Men da må det være ærlig på grunnen. For det er ikke for å ta vare på en tro og art. Men du kan mene at det er riktig for det. Så det er jo en politisk meningsbrytning. Du kan mene at det er rett. Men det er ikke for å ta vare på en tro og art, for det er i ytterkanten av den finsk-russiske ulvestammen. Og så, i det her møtet med den svenske landbruksministeren, så var det jo en diskusjon der. Man bare begynner å sette ut sånne dyre parkulver. Men så stoppet det programmet på grunn av at det var en passer som mistet livet i... Jeg husker ikke den gjør, men det var en passer som mistet livet i fjol, som ble angrepet av en av innhengene, så programmet stoppet. Men i sommer så var det to ulver som ble tatt i Norge, som kom fra en flokk som var her. Og den flokken som var der, den har vi tatt ut. Og det kan du lese i standard, og det er helt uomstritt. Du kan lese det fagmaterialet. Har blitt fraktet fra Nord-Sverige og ned hit. Og så ble det da skutt en ulv her i sykkelven. Og så ble det skutt en ulv i Oppland på i sommer. Og det som jeg synes er det store paradoksen da, er at vi på... Og dette her er da det som vi kalles veldig essensiell genmateriale. Så hvis du hører om noen miljøer som mange snakker, så kan du si at det er spesielt krisisk at disse dyrene blir skutt. Fordi de tilfører nytt genmateriale en norsk eller skandinavisk ulvestammen. Men så vet vi at fakta for de ulvene som er her, er at det har blitt fraktet herfra, fra Nord-Sverige og ned hit. Og da er spørsmålet hvor unikt er det egentlig? Men de som har definisjonsmakt kan definere det som unikt. Hele tiden. Men i denne ulvedebatten, så noe mer jeg leser med, noe mer har vi egentlig fakta på vår side. I en del debatter så kan det være at du blir frustrert når du leser fakta, for det er jo en søren at det der ble ikke lest. Men annerledes i ulvedebatten så har vi fakta på vår side at det er ikke noe unikt samme. Og der det spørsmålet er jo hvor mye belastning skal man innsette ulike lokalsamfunn for når vi ikke tar vare på noen unik art. I sånn... jeg husker jeg, før jeg kom på Stortinget, så tenkte jeg på andre stortingsrepresentanter, at hvis du gir dem en tabber, så snakker man halvdelen. Men nå er jeg der, gir meg en 50-øring, så går den halvdelen likevel. Det er noe der skumle ting å anvende, men du brenner på noe du mener, og det er faen uttrykk, jeg skal prøve å være ikke for lang. Men, for det er ikke, jeg synes at det er herskelig, tenker ikke noe rukes mot en del av oss som har opptatt av spørsmålet her, at vi har gått
for å utrydde biologisk mangfoldet, snebeskyttet, vil ikke overlate naturen i god nok stand. Men det jo oppriktig sett egentlig feil, for det på andre stammer som rammer innvandret i Norge, som vilsvin, så det en svartelista. Altså det motsatte av hva det redes, at vi vil ha en utenårsbøyen da. Så det politisk valg, på en måte. Det en beslutning som tatt. For det ikke særlig i norsk stammer, men det en politisk beslutning som tatt at man ønsker ulv igjen i Norge. Og det kan man få lov til å mene, og ville, og det kan man diskutere. Men det ikke, men vi kan ikke godta premissen at hvis vi ikke ønsker å gjennomføre ulv i Norge, så vi mot biologisk mangfold. For det ikke riktig. Og så det en del arter som man kaller norske ansvarsarter. Det noen måte man kategoriserer arter på. At de artene i Europa, der 25% av bestanden har opphold i Norge, de kalles en norsk ansvarsart. For når det en så stor del av bestanden som i et land, så har det latt landet ekstra ansvaret til å vare på med det, og ikke. For hvis en da får trøbbel med den bestanden, for eksempel lundefugl da, i Norge, så får man trøbbel med den bestanden i hele Europa. Dermed en reelt sett utrydningstrua. Villrein et annet eksempel. Mange ganger av norske ansvarsarter. Men det synes jeg er noe av problemet med norsk debatt om biologisk mangfold, at man diskuterer det alt for sånn teoretisk og ikke ser det på virkeligheten. At det mange norske arter der vi har et spesielt ansvar på, men det har vi aldri hørt om nesten i rom her. Mens da ulv, som definitivt ikke noe ansvarsart, bruker enormt mye ressurser på. Og så det vi diskuterer etterpå, og det jeg skal ikke si mer nå, men Bjørn har sikkert noen spørsmålsliste. Jeg har sikkert svart på tre av spørsmålene allerede, vet ikke. Nei, det er bra. Og da må vi da, er det det som er rett ressursbruk i Norge for å ta vare på biologisk mangfold? Og jeg mener det en feil ressursbruk. Ja, men skal vi gå over til neste folk da? Vi har jo tomt med tid, og dette kan det kanskje bli enda mer eleverer debatt om. Og jeg må få si et par ord om det temaet her, og før jeg flipper til en Bjørn. Ja. Som leder i partiet så blir jo ofte spurt, og min mening om ulv og rovdyrpolitikk. Og da sier jeg at jeg darwinist, jeg støtter utviklingslæra, survival of the fittest. Den ulven eller de rovdyra som så dumme, de kommer ned og plager folk og fe, dem har vi her. Dem som er smartere og... Dem som er smartere og handler seg i vildmarka, den kan vi få lov være i fred. Og da utvikles jo genene på rett vis også. Hvis vi lar være å skyte dem som er nødt til folk, så viderefører de genene, de som ikke er folkesyke. Det var min enkle fremstilling av det hele. De som er midt oppe i det på forholdet sitt til internasjonale konvensjoner og rovdyrforlik og det ene med andre. Men det får vi sikkert frem nå. Vær så god, Bjørn. Ja, i mange år har noen til å hevde at de to rovviltmeldingene på 90-tallet bygde på feltolking til hva som Norges forpliktelser etter Bern-konvensjonen. Etter hørt har to domstoler bekreftet at de hadde rett i det. Den tredje rovviltmeldingen fra 2004 ble innledet med at hovedlinjen i politikken skulle videreføres. Min organisasjon sa da tidligere norske vedtak fattet på sviktende grunnlag ikke skal brukes som retningslinjer for ny politikk. Dette synspunktet har aldri vært kommentert på noen ansvarlig statsråd. Tvert imot, det har vært oppfattet som så ubehagelig at det har vært nødvendig tidligere. Grunnen er at det berører den totale innretningen og dimensjoneringen på hele vår rovviltforvaltning. For ikke å nevne forskningsprogrammet, men det har lagt føringer for de bestandstallene vi har i dag. Neste år skal Stortinget forhåpentlig ta stilling til forvaltningen på ulv, som ble utsett av partiet innlegg med såkalt rovviltforliket. I den forbindelse har jeg stilt stortingsrepresentanten fra Hedmark fire spørsmål. Jeg gjentar dem på trykk så mange ganger at jeg nå sier det så unødvendig jeg gjentar dem enda en gang. Men i sum
går det ut på å avklare om våre folkevalgte nå vil gå inn i denne problematikken. Disse fire spørsmålene kan besvares med ja. Ja, den bør besvares med ja, for det er resten av de viktige svaret. Vil i folkeaksjon referere ikke til tidligere dumheter eller feilgrep for å gjøre livet surt og vondt for dagens politikere? Vi ønsker bidra til å finne en vei ut til dagens situasjon. Men da er det nødvendig å peke på hør, vi valgte fel. Ja, hvorfor vi gjorde det? Soria Moria krister Senterpartiet og det linje i rådgivpolitikken som den ikke kan lønne. Det er mulig at formuleringen om at vi skal ha levedyktige bestander på store rådgiv i Norge kom inn i programmet for det noen ikke har gjort hemmelighet, så sier. Men det kan altså ha andre årsaker. Vi glemmer ofte at for flertallet har rovdyret ingen betydning som noe annet enn forhandlingskort. Ja, det er jo så at Norge har, det er ikke helt sikkert om vi er enige da, at Norge har skrevet under på at vi har ansvar for å opprettholde en ulvebestand. Dessverre. Fordi det ikke var tegn reservasjoner om ulven i 1986. Det kan vi takke en Senterparti-statsråd for. Men hva slags ulvebestand? Er det en skandinavisk ulvebestand vi snakker om, eller er det en mye større som strekker seg langt inn i Sibir? Den diskusjonen skal bli interessant det følger fremover. Vi kan notere det som et spørsmål. I det såkalte faggrunnlaget som han tryggviste frem i stad, som departementet utarbeidet til hjelp for deltaker i den kommende debatten, der står det en overraskende nyhet på side 10. Sitat. Det nye forliket ble vedtatt av et enstemmig storting 17. juni 2011. Det var første gang i historien at alle partier på Stortinget var enige om rovviltpolitikken. Sitat slutt. Enige om rovviltpolitikken. Den må ha glemt at det var et enstemmig storting som ratifiserte Bern-konvensjonen i 1986. Jeg visste ikke da helt hva de gjorde. Men på denne måten er det altså mulig for noen å fremstille historien. Skinnenhet er enighet. Vi vil bare ha i minne at fremstillingsmåten hører hjemme i en tradisjon. En tradisjon som har nedfelt seg gjennom 35 år med juks, en nytale hos miljøbyråkrater. Det vil vi nå få en slutt på. Jeg håper Trygve Slagsvold Vedum kan ha bidra til det. De fire spørsmålene er her. Bra. Seriøst for å være bedre enn deg. Det var jo klart ikke å være. Jeg vil ikke ha mye rart. Slagsmål også noen ganger. Men jeg skal altså begynne litt med det her. Internasjonale konvensjoner er definisjonsmakt. Men vi gjør det egentlig tidligere på. Noen av dere husker kanskje at jeg var i en diskusjon. Det her er fagundaget. At jeg var i en diskusjon om den der ostetollen i fjor. På fjor. Med tollvern mot EU. Det blir fransisk som helt umulig. Det gjør at det er veldig mange. Men da var jeg, og nå sier jo Vidar Helgesen, han som er europaminister i dag, senest i dag, så klarer han at vi fikk til det, når vi satt og styrte. Men da var det jeg som var statsråd, og da har du en utrolig definisjonsmakt på å si hva er mulig og hva som ikke er umulig. Og det handler, så til slutt og sist handler veldig mye om vilje. For jeg har ikke sagt at det er ikke mulig etter den innenparten av avfallen, men det var mulig, og du må finne det rommet. Og det er det jeg liksom, når vi spiser ulvespørsmål, for da kan man noen ganger høre alle konvensjonene, så kan man tenke at det er ikke mulig å endre det.
Alt som var I går kan endre I morgen, nesten av politisk, men det prosess. Så da må du kunne argumentere for hva han mener rett og hva han mener feil. Og så må jeg bare ta og si en ting, at den var litt selvrettferdig. Men når jeg var statsråd, så sto jeg på Dagsrevyen på direkten og sa at vi ikke skulle ha ansvar for en egen finstrusisk skolestand I Norge. Eller gjorde det? Ja, det skapte bra. Men jeg mente det da, jeg mener det nå. Og det det som så viktig, at det flere som får definisjonsmakt som begynner å si den type ting. Og når det gjelder det her ulike spørsmålene, så mener jo jeg og vi, når det gjelder punkt 1, eller rådeforliket 2011 som sier, så var vi uenige, men det var et forlik, og vi utsatte ulv. Og det slaget kommer nå. Det var ikke noe enighet om ulvespørsmålet, og vi kommer til å gjøre det vi kan igjen for å understreke at det en finstrusisk ulvestamme, og vi mener at det da, vi får diskutere hva slags forpliktelse vi har, men da mener jeg I så fall at det forpliktelsen feil. Altså, hvis du skjønner hva mener Bjørn, at vi må kunne redefinere det vi som storting og folkevalgte, hvis vi mener at det feil å ha gjennomføre finstrusisk skole I Norge, så det ingen som har straffet oss for det. Det ikke mulig å straffe oss for det. For det som da blir, det som blir sagt da I den type møter, vi har jo vært I mange av de møtene I Miljøverndepartementet, også som har skrevet I denne faggrunnlaget, at det kunne vekke sterke internasjonale reaksjoner. Men hvis vi har gode argumenter for det, så betyr det egentlig ingenting. For det ikke, den eneste reaksjonen som kan skapes at noen sier noe stygt om oss I avisa. Jo, det for man har ikke noen sanksjonsvirkemiddel på det. Men da må vi ha gode, og da må vi ha gode faglige argumenter, og akkurat det ulv, som jeg sa I stad, kan ha ulike syn. Men vi har godt faglig belegg for at det ikke noen særnorsk eller særskandinavisk ulvestamme. Og den skandalen som da måtte det her bygge på, som det forskeren som noen ganger omsier, den ærlig nok på det og skriver I denne rapporten her, som ligger på hjemmesiden til MD, at det den gjeninnvandret, det står det I rapporten her, og så står det her at en av, eller hvordan skrevet det egentlig, at en av de vandret til egne bein, med unntak for at tiden bare fikk et hjelp siste biten. Ja, det ganske ærlig til den søparakest da. Det vil si at det ble transportert av folk da, siste biten. Så det ikke noe sånn særlig, og vi kan ha visst da, og når vi først legger det til grunn, og når jeg hadde møte med Eskil Erlandsson som var landbruksminister, så skulle vi sette ut dyreparker, så kunne vi liksom ha tatt det arbeidet en dyrepark, hvis vi ville det. Men spørsmålet nummer 1, jeg mener, når det gjelder Bernkonvensjonen, jeg ikke noen justekspert, men vi skal til syvende og sist mene hva vi selv mener rett politisk. Det min poeng på det. Jeg, det ene av spørsmålene burde vært best bedre belyst på Stortingets. Det sikkert, jeg satt ikke på Stortinget 2001, så det sikkert enig, men det. Ja, det viktigste spørsmålet til slutt. Det villig til å gå inn I den problemen når du utsatte spørsmål om nytt bestandsmål hvor du skal behandles I Stortinget? Og svaret ja. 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 For det noe av det største problemet som en del av byggeinteresser har, at man føler at man ikke kan denne konvensjonen, det lovverket, og da blir det sånn, unnskyld, men det mener man allikevel. Det ingen grunn for. Man må tørre å være tydelig og klar. Og når det gjelder saken her, hvis vi tenker for 4-5 år siden, så var det nesten ingen som sa finstrus I skolen I Norge. Men nå sier nesten alle det. Og jeg tror flere og flere ser at det her, her det ulike spørsmål. Og mitt poeng at hvis vi vil lov til biologisk mangfold, så det ikke det som vårt ansvarsart, og da bør vi ta tak I det som vårt ansvar. Kan jeg få en replikk? Ja, selvfølgelig. Du helt enig med dette her, men jeg må ta et annet utgang. Ja. Det som folk trodde var vedtegn, I de første andre rådmeldingene, det var at Norge forpliktet til en egen stamme på levedyktig ulv I Norge. Og dette her har, jeg kan ikke ta hele en historie, men de kan lese, jeg skriver en artikkel I en blad som har med meg. Poenget at de har fått en omdefinering på tidligere formuleringer. Da for to år siden så var Heidi Sørensens ditt spørsmål om hva det virkelig så at vi ikke forpliktet til den egne
egen stamme i Norge. Og da fikk jeg svar. Vi skal svare at vi skal ha en egen skandinavisk stamme. Altså, vi har omdøpt Norge til Skandinavia. Det jeg kaller mytale. Og derfor har vi nå plutselig begynt å prate om den skandinaviske stammen. For de har skjønt at altså, de tok selve generalsekretær Galliano til inntekt for at vi var forpliktet til å bygge opp egen levedyktig stamme i Norge. Det har Galliani aldri sagt. Det har jeg skriftlig ifrån. Men det har vært hevdet i Stortinget. Jeg satt på Stortinget i 1997 og hørte disse her folk og sa det. Det er det jeg utgjengelig for å få litt opprensking med disse spørsmålene. Vi må begynne å slå litt på at ja, det er noe til meg for, for da er det ikke viktig videre. Og så mener jeg at noe av det største, noe av det spesielt er et stor paradoks da, er jo den der mytespillingen altså, som blir skapt rundt rovdyr, at en folk for eksempel slett hos en raringer som er rett til flodbund. Det er veldig lett å si hvis du sitter og diskuterer en annen plass. Men jeg tror de fleste hadde vært skeptiske hadde vært en villflokk, eller en flokk med hunder opp, hadde løpt rundt i nærheten av hus og bebyggelse. Og noe av det som jeg ikke må si av mest rådrebatten, er den der litt sånn nedadvendt og overfra nedtenkingen. Og jeg tror det er et stort problem også for miljøpolitikken på sikt. Hvis de som er glad i natur, så må det bli dummeliggjort. Fordi for eksempel at man da blir, ja, har ulike nærmere. For at jeg er nesten sikker på at den beste måten man tar vare på miljø på, er jo nettopp at vi bruker naturen aktivt ut og har den naksikre forvaltningen. Og der ligger det sånn, der ligger det en sånn kulturkamp egentlig, mellom de som tror at den beste miljøkampen er den ensidige vern, og vi som tror det er langsiktig forvaltning. I stort, da, så er jeg sikker på at den langsiktige forvaltningen, der flest mulig bruker naturen langsiktig, blir glad i, ikke vil ødelegge, er det beste vernet. Men det er litt sånn by-land-konflikt. Og den der amerikanske naturvern-tenkningen er mer dominerende da, i deler av naturvernforbundet, WWF og en del av de organisasjonene. Men jeg tror ikke det... Jeg er vokst opp med miljø, og jeg sitter på det, det er de fleste rødlystarer på verden min i Stortinget. Og er kjempeglad for det. Og de fleste av oss som lever naturlig er jo kjempeglad for det. Men det er en veldig sånn kulturkamp mellom den der vern, for da bruker skjønner hva jeg sier nå. For det er mulig å forstå tankegangen. Og der må vi som måtte ha tru på den langsiktige forvaltningen bare være frimodig, for det er sikkert bare bærekraftig. Og så har ulven, den har blitt et sånn enormt symbolig for noen, at man skal presse gjennom uansett. Men jeg tror ikke det er en god måte å få folk til å lage natur på sikt. For du vet ikke hva er et symboldyr som egentlig ikke er å vare på biologisk mangfold. Hvis du egentlig har blod av det, så kan du vare på... Er det for eksempel, nå tar jeg lundefugl da, for å ta et eksempel på en nasjonal art som vi har et ansvar for. Men så blir symbolet viktigere enn realiteten, og jeg tror det undergraver også tilliten til miljøforvaltningen. Og skal man lykkes med miljøforvaltningen, så må vi som forvalter natur, bor i naturområder, ha tillit til beslutningene, og det får vi ikke gjennom her, og da gjør man kanskje noen ganger noen dumme ting også, som ingen kan forsvare. Men et samfunn som fungerer godt, det er et samfunn der man har tillit mellom ulike organer, og det er noe av problemet med rovdyrpolitikken, at det er alt for lite tillit. Og da blir konflikten større, og så blir miljø noe negativt, mens det egentlig er noe positivt. For det aller fleste som har fått jakt og fisk og sånt, er jo opptatt av miljø. Men på grunn av denne konflikten, nivå, så blir det nesten negativt stempel i stedet for positivt. Og det burde det ikke være. Trygve? Ja? Da er det så at det er en liten ting her som ikke er besvaret. Nå skal jeg lave en Bjørn at vi skal få stille et spørsmål til. Ja, så må vi avslutte der, slik at vi kommer og smiler så vi får et mat. Ja, for så etter det. Ja. Det siste nytt fra Bernkondensjonen, ingen her har kunnet ta, tror ikke heller du. Fordi at om cirka 14 dager skal det ha nytt møte i den stående komiteen i Strasbourg. Og det for at det de inviterer til å stille ikke her, det er en rekommendasjon om at ulvehybrider, altså blanding mellom ulv og hund, skal ha like strengt vern i vernkonvensjonen. Som ekte ulv. Ja, det gjør det riktig. Jeg har sett. Begrunnelsen er at jeg sliter så mye med ulvehybrider i Sør-Europa, så jeg er redd for at jegere skal skjøtte ulv under dekket og at de skal skjøtte vild ulv. Det er vanskelig å skjøtte forskjell, sier ekspert da.
Og derfor så vil vi da frede det, og så skal, kan vi ikke få da skjøte det, men da er det bakfart som skal gjøre det som skjønner for sin. Det vi på det her om rovdyr et forhandlingskort. Ja, alt i politikken en forhandling, til slutt og sist. Det makt og makt og motmakt. Jeg tror noe av problemet med rovdyrdebatten at det for få som har blitt berørt av den da. Så derfor så det for få som måtte presse på de ulike partiene til å få til reell endring. Og du ser litt nå. For at nå Høyre MFP, de hadde som sånn sport i forhold til å plage meg. Det lov. Det hører med politikken resten. Men så har sagt, ja, vi har sagt direkte til regjeringen at vi kommer til å støtte hvert forslag på innsatsen med rådepolitikk nå. For nå har vi flertall sammen med Høyre MFP. Forrige med så var vi bundet opp i en avtale, så vi noen fikk ikke noen forslag på, men nå kan vi gjøre det. Det flertall for enhver innsatsen. Men da skjer det ikke noe. Ingenting. Det er regjeringen som har skjedd fra regjeringen som sier. Og det fordi at, spesielt som min mening da, at det Høyre så det reelt sett ikke en vilje til å gjøre endring. For det Oslo Høyre ganske mye mer nektig enn Trysil Høyre. Fordi tippet til Trysil Høyre så den for endring. At det helt andre krefter som styrer de partiene. Men den eneste måten å klare til å få til vilje endring på sikt, jo at vi gjennom gode sakargumenter får fram vårt ståsted, og den her konflikten by-land. Og det, jeg har alltid tro på argumentets kraft, men det også vilje. Og neste gang vi kommer regjeringen til, så må vi jo prøve å være knalltydig på det for å få til forbedringer. Og så det slaget som kommer etter jul, så det noen ting som veldig viktig. Det ene at man nå skal begynne å regne med grenseflokker som en del av den norske jordbruksstammen. For det en feil som har skjedd, at ikke den har regnet med grenseflokkene. Og da tror jeg det bra at du har et sånt parti som oss i midten, som sier at vi ikke vil ha noe rull i det hele tatt, det vår standpunkt, eller ingen rull, det ganske tydelig. Og så det andre, så må vi se hvordan vi får tatt det. Og det som litt av dilemmaet, sånn som for meg da som partileder etter jul, det jo, hvis vi en del av behandlingen, så kanskje må det alltid litt i rett retning, men da kanskje ikke like redd eller annet på. Men til sju og siste mener jeg alltid riktig politikk er fått endring. Men det alt det viktigste. Hvis jeg kan få gjort ting litt bedre, så må man heller være på det, enn å være ren og rank. Men det vårt utgangspunkt, men så punkt 1 er at vi får inn grenseflokka. Og hvis man får inn grenseflokka, og man opprettholder bestandsmål på 3 innhold, vi jo da mot det. Men hvis det borte med, så vil det være en ganske annen rådeplassing enn vi har i dag. Så det utrolig viktig at vi nå i de her målene som kommer, at vi kjører oppfangsivt på, tydelig og har sterke pressgrupper. At Ole Martin tydelig, at da skjer ikke tydelig, Dag Rønningen tydelig. Bjørn og alle andre blir det. Så de klarer å få til en reell forbedring av rådforvaltningen neste år. For det ikke noe artig, jeg har vært med folkemøter slett også, så det ikke noe artig når det blir så høy konfliktnivå som det blir der, og det blir egentlig en sånn avmaktfølelse mot storsamfunnet. Men det kommer på spørsmål nå, det tror jeg vi sammen klarer igjen. Ja, Bjørn. Synes du har fått bra svar på dine spørsmål? Jeg synes det litt at jeg har fått svar på spørsmål. Det er mulig at det er mer fiktivt, da jeg mener om at den er riktig tid. Men jeg husker at det er mye godt at du, Storberg, er et stykk redd jeg enda har fått svar. Men jeg tror i hvert fall at du og jeg er enig om målet. Hæ? Jeg tror du og jeg er enig om målet. Ja. Ja. Og det det aldri visst, og så kan vi ha litt ulike innfallsvinklinger for å komme dit. Men hvis så lenge målet det samme, så kan man det sterke sammen. Ja, da hadde vi til slutt litt om den der nye forslaget til hantering til hybrider. Ja, det skjønner du hva jeg mener om. Han har skrevet det faggrunnlaget her. Han jo brennende. Han har brukt hele livet, han går nesten på så kjempe for ulykkerne. Han veldig opptatt av det. Og vil definere da, men når det kommer, så kan han bruke den definisjonen som han har igjen. Og sånn det jo helt, ja.
Men det bare en måte man kan endre på, det gjennom politisk vilje og kraft. Og jeg tror at den type definisjoner som Bjørn da sier, dessverre på sikt undergraver legitimiteten til miljøpolitikken. Det det som blir vi opptatt av biologisk mangfold. Men da vil det også den dagen der alle får en bestand som reelt utrydningstrua i Norge, vil man ikke ha måte samme kraften på det, hvis man har brukt så mye kraft på ting som ikke reelt utrydningstrua. Så jeg tror på sikt at det ikke bærekraftig for biologisk mangfold, det å ha en forvaltning som får for liten tillit, spesielt av de som lever i naturen. For så vi lykkes i målet med å ta vare på biologisk mangfold og ta vare på natur, så må de som bor og leser i naturen ha respekt for dyrsutningsresultat. Og det problemet i den type eksempel som Bjørn kommer om, hvis det blir rent underlag tillit, det ikke bra. Ja. Da blir det anledning for å melde seg på til å stille noen spørsmål. Da vil jeg presisere at dette her skal ikke være noen debatt, for da går tida. Det blir ingen dosering, det blir korte spørsmål. Og regner med at de får gå på nettet på hvis de ikke har svaret. Jeg har kjent det i en cirka... Jeg kan gi en cirka 20 spørsmål hvis det, han som svarer er litt rask. Det kan være rask. Og de får bare holde hen i verden selv om de har notert det. Det har vært et nytt problem i rådredebatten, at det har vært en sånn søv-ulv-debatt. Ja, okay.
I jegerord måtte man ha glemt folk, da. Jeg tror det kjempeviktig at man får fra denne folkedimensjonen. Kan jeg bare supplere litt? Ja. Det raskt. Det blir veldig kort. Ja, så jeg har pratet veldig mye med småbarnsforeldre blant annet, og en oppfatning at om det litt, så ser man flere ingen som hører på oss, så folk har kapitulert, og det synes jeg veldig synd. Folk som har unge ned i 4-årsalderen som løper under en lilla lekerstua, pappa som ikke kan kjeppe dumme sine. Ja. Nei, det er... Så du har klart å tige, altså det folk tiger fordi at den blir rett og slett lattgjørt. Så da det... Nå går det å drikke ett minutt. Jeg ser det på som min oppgave å være ombudsmann for Edmark. Og så det Ole Martins oppgave å være ombudsmann på Trysil, pluss de som kommunestyret og andre reglene. Og det som viktig da, er at det er vi som er ombudsmenn, da, eller kvinner, at vi klarer å få fram de røstene. For det er ikke førhånden som er helt alene. Og jeg synes jo, ikke Sola Fiske, men Jonas Marie Køen var ganske flink til en gang å få menneskeliggjort denne her, den delen av rollepolitikken. Jeg tror det er utrolig viktig. Spesielt at det er, det jeg sier nå, kan høre virkelig litt forhold til, men unge damer som står frem og sier de historiene, uten gevær. Ja, ja. Ja, altså, det er unge damer uten gevær, uten knyttneva, men bare sier akkurat sånn som det er. For at, men vi får bare støtte hverandre. Så. Ja, takk. Dette her er faggrunnlaget, jeg må lyse litt i det. Jeg synes faktisk det er mer interessant, altså, ikke står i det, enn det som står i det. Ja, du var jo litt inne på det trygge, dette her med at ansvaret vi har for alt biologisk mangfold innenfor kongerikets grenser. Ja, det er faktisk en del arter som er nasjonale. Noen arter er vi helt alene om, andre vil være veldig kritisk true hvis den norske bestanden blir true. Og da er på en måte spørsmålet der, antagelig et ganske enkelt svar. Er Senterpartiet villig til å minne på alle de andre arter som faktisk har et verdensomspennende ansvar for å passe på at ikke blir borte, mens ulven finnes herifra Vladivostok? Jeg svarer på det. Jeg prøver det. Jeg har, tror jeg har brukt ordet norske ansvarsart en del gang i løpet av innledningen i dag også. Og det er nettopp for å få det der inn. At, for det definisjonen på norsk ansvarsart, det er at hvis det er 25% av den europeiske bestanden her i Norge, så har vi som land et spesielt ansvar. Og der er ikke ulvet det helt annet, det er mer som promilletall, så det er nesten ingenting. Men det er på en rekke andre arter. Og da må vi reelt sett tørre å prioritere det. Jeg er helt enig til deg med meg, for da er det også lettere å kunne forsvare det overfor en person som da får bli berørt. Hvis man forstår at da tar du vare på en reelt sett utrykningsstyr og art. Da er det lettere å forsvare det. Men når det ikke er det, så er det nesten mulig å forsvare det, synes jeg. Ja, egentlig så var det samme spørsmål som jeg var inne på, men jeg ser det litt mer som et strategisk spørsmål og opinion. I dagens nasjonen så vi jo hvor mange det er som synes at det er overrekt med de bestandene vi har i dag. Og det er jo over halvparten. Så jeg tenker mye for å nå frem her, så må vi få med oss mange av dem som ikke har mye kunnskap. Og da mener jeg at det kunne være spennende å snudd på hele problematikken og gjort oss til dem som slåss for biologisk mangfold. Altså, for nå er vi bare de stygge sørbønderne som vil skyte alt som går med grå ben. Men om vi var dem som stod for at beitenæringen er en forutsetning for alle disse artene som da prater om at vi ble de gode i stedet for at vi er de onde. Det er liksom det som jeg er veldig lei av å være stygge ulven hele tiden. Ja. Nei, det der, ja. Ta et par i løpet av det. Ja. Ja, vi fortsetter litt på det som han sa, den ulvesen. Det er litt, altså bare minner jeg om at tida går, så vi er kjappe i innledningen om det spørsmålet vi kommer. Det går på ulvesona, og som siste taler sa, det går an å snu det, altså vi er for biologisk mangfold, og det bør hele landet være. Hvorfor skal vi ha en lekekvinn for ulven i ulvesone? Det er resten for landet ikke får ta del i det mangfoldet.
Og det må jo være at den sier at det har negative virkninger. Den vil ramme det inn I et visst område. Vi nødt til å få oppleve den ulvesona, så flere får oppleve det vi gjør, for å få med flertall for å endre. Det jo overbevist om. Ja, det var I samme gata det, men jeg kan ta det der. For noen dager siden så skrev miljøvernministeren I Østlendingen en kronikk om hva gatt denne ulvesona fungerer av mye erstatning. Søknaden har gått ned I året som var. Det nesten en gjentakelse på det hun skrev og vart miljøvernminister etter at Gunnar Gunnarsen har drivet at prate om dette I flere måneder om Erik Hanstad skriver brev til regjeringen, det da noen mulighet for et annet parti til å stresse dem mer på saken for å få I hvert fall, for det altså denne fungerer jo ikke I det hele tatt. Og så da det gjelder den der opinionen, ikke ha kvalitetssikret den undersøkelsen egentlig, for de hadde jo undersøkelse I Oslo om Østmarka-fara, da viste det seg at det var jo ikke engang halvparten I Oslo som var direkte positiv til etableringen I Østmarka, som kan det da ta seg at 80% av hele Norges befolkning vil ha flere rovdyr av slags kvalitetssikre den undersøkelsen I fra 9 da. Nei, men du, altså, I en del av meningsmålen så får du litt det svaret du vil ha, hvis du kommer til å måske stille spørsmål, eller det. Og det derfor jeg har skrevet til meningsmålen også I kommunesammenslåing. Så hvis du sier, vil du for kommunesammenslåing hvis tjenest med tyser blir mye, mye bedre? Og svarer ja. og så kan du da, hvis du har makten, kan du si folk I tyser for kommunesammenslåing. Så du, så du kan legge veldig mye premisser I sånne meningsmålinger, og derfor skal du alltid være veldig nøye med å tenke hvem som har stilt ditt spørsmål, da. Og hvilken interesse de har, og hvilket svar det de ønsker å få. Og da får du veldig ofte de svarene. Hvis du ikke får de svarene, så offentliggjør du ikke meningsmålingen. For den veier du jo selv. Sånn det jo, det jo en vanlig teknikk. Mange partier de bruker det. Det var ikke uten grunn at Arbeiderpartiet offentliggjorde meningsmålingen fra Oslo I forrige uke. For den var god for Oslo, for Arbeiderpartiet I Oslo. Derfor sa de det. Hvis ikke sånn, vi gjorde det. Det jo logikk. Og så jeg så... Altså det her med biologisk mangfold, jeg er så enig I den tenkningen din. Det har vært å være en naturlig plass, fint akkurat og så. Men at det at... For det som våre motstanders ønske at det skal framstå sånne byggetullinger som bare vil liksom tut og kjøre. Skyt og herj. For det en drømmemotstander. Så derfor må vi sørge for at den får fram de ulike historiene. Få fram hva den egentlig brenner for. Og det som et stort paradoks, jeg husker Steinar Lehm, han gått bort nå, men han har erklært det. Petter Stordalen som sånn miljøforkjemper. Han pratet om han sånne klimakvoter. Så blir plutselig han en miljøhelt som lever det luksuslivet, mens en litt forsiktig søvnbombe, som har levd ganske nøkternt, blir miljøversting. Da har ting stutt helt på huet. Men ting som har stutt på huet går inn og snur igjen. Og det det som jobben vår. Og da må vi få fra alle røstene, og så må de ikke gi seg. Da jeg notert 5 til, og da begynner vi å nærme oss nærmere. Så har vi strid. Og da det deg først. Ja, det jeg skulle si det, det blitt besvart, men jeg kan ta en annen for nesten bekymret meg I samfunnet vårt at de som hvis jeg kan ikke gå ut og se at jeg imot ulv, da får jeg nesten de som vil ha ulv på meg. Jeg vil at vi skal sikre oss I samfunnet som har forskjellige meninger, at vi kan se hva vi mener, men det går litt an nå med den ulveforkjemperen vi har fått her I Trysil, så jeg vil at vi skal ha litt mer tryggere samfunn og få løpe tørre og se hva vi mener, men det kan vi ikke nå. Jeg kjører på med det siste her, hvor vi sitter her, ja. Nei, ja. Ok.
tok en sånn spetter litt og ordet ut til meg, men det kunne være det jeg hadde tenkt å se. Og det dette her med at vi hører jo stadig at vi får sentrale strøk, så selv på landsbygda så det flertall for å låte generelt. Men jeg har irritert meg over dette lenge, hvorfor kan vi ikke få en, rett og slett en folkeavstemning over dette? Så det helst til dette, det en slags folk. Få sette i gang akkurat der så vi får høre sannhet og ikke bare så det smaler for byråkrater inn i bygget og hvem har å se. Bare tok jeg nevne et eksempel i denne innsamlingsaksjonen borte i Vestby nå, som der, går på Østen, og jeg sa jeg tar den alene, for nå vil jeg ha et svar om vi i Vestby, og som jeg representerer, hvilken det slik at de fleste vi har gjort det. Sannheten at det var ikke en som født Vestbyen som ville ha ulv verken i nærmiljø eller i utenom. Jeg stilte det tolige spørsmål. Vil de ha ulv i nærmiljø, eller vil de ha det generelt ellers i Norge? Det var noen få som ville ha det andre plasser, men ingen av dem var født Vestbyen. Ja, skal vi kjøre på og ta med den? Ja, men først vil jeg takke for Senterpartiet for at jeg tok initiativ til å møte. Jeg synes det flott. Du nevnte jo Trysseveien flere ganger. Jeg må jo teste at jeg teller den delen på politikken. Men det noe vanskelig som Høyre-mann å være enig i de saker som er på hjemme her i dag. Det er kommunesammenslåing og rådgivpolitikken. Jeg synes at det innspillet i forhold til vi er nødt til å få flere røster fram og få vist en helhet i denne saken. Jeg litt engstelig for at Jægerstand ikke har stor grad fører denne saken igjen nå. Jordbruket sier at det litt for lite synlig. Jeg tror vi er nødt til, som du var inne på, å få fram alt dette som har med livskvalitet rundt denne problemstillingen her. Så det jo slik at samtidig og jeg som her er antagelig enig i denne saken her. Vi spår videre utover Hedmark og videre innover langs med grensa, så er det stor enighet om rådgivpolitikken, men blir det gjort noen grep fra stortingspolitikere for å skape dialog på tvers på partigrenser for å skape en større forståelse av den høvdingen som hele befolkningen langs med grenser representerer. Ja, og så var den Torbjørn. Var det meg? Ja. Det kan enda bli litt nøy, jeg har egentlig på spørsmål, men altså det er en ting som jeg har tenkt litt mye på, og det er at for meg så virker denne rådgivpolitikken også som et luksusproblem. Altså, det vil si at det er rett og slett for mye mat i butikken. Og storsamfunnet, vi føler i hvert fall det mot oss, at storsamfunnet liksom har snudd ryggen på bygdesamfunnet. Hvis vi tenker litt videre ut enn bare frøser. Når det gjelder betedyr og rådyr, så har vi noe som kalles blå zone. Det den milde zone, kan man kalle det, der det heter at det både skal være betedyr og rådyr. Slik det praktiseres i dag, så denne farget rådyr. Hva kan du gjøre trykke med deg? Og da det inn. Yep. Det. Vi er helt avhengig av hva slags forvaltning svenska har til rådgiv og så inn. Er det slags muligheter og begrensninger lik i felles forvaltning? Dette er jo gamle ideer så sett, men de har fungert dårlig. Altså det hjelper lite å bli vedtatt om bestandsmål og forvaltning. Hvis ikke vi har en forvaltning på svensk side som har en mer. Du hadde pratet på denne utenfor, har du trygge, men hva ligger i det? Ja, da tenker vi til strek fra spørsmålstillingen der. Og da har du litt om meningsfrihet, folkeavstemning. Dialog mellom partier, blå zone, felles forvaltning, innkjøp og... Ja, men da får jeg bruke for hvordan man snakker kjappere, det bra da. Nei, jeg kan begynne med det siste først. Nede samarbeid med Sverige. Låske, hva den største forskjellen mellom svensk og norsk rådgivpolitikk i tidligere gang?
det at Norge skal bestemme det selv. For når jeg hadde møtet den svenske regjeringen, så var det jo EU-kollegg når det gjaldt ulveforvaltningen i Sverige. Det veldig lite kommunisert, for at den svenske regjeringen ble overstyrt med sitt ønske om å skyte mer ulv enn ulv, og da var det denne diskusjonen om å sette dyreparkulver. Så vi har en helt annen frihet i rådepolitikken i Norge enn vi har i Sverige, takket være at norske folk sa nei friheter. Det var veldig godt, synes jeg da. Det var noen flere her, tror jeg. Men det er klart at vi er enormt påvirket av det. Og så var det noen med det rådeforliket som Bjørn, det er slett å huske navnet, Bjørn og Ulf, så det er noe mer. Som Bjørn Skåre snakket på i stad, så var det at man skulle prøve en forhandling med svenske myndigheter på Ulf. Men det kom ikke gjennom med. Og det som svenske myndigheter har ønsket på Ulf, det er at vi skal ha mer Ulf, og det er mindre. Det har vært deres primærposisjon på det. Og, men det som er det viktigste slaget nå, som jeg ser det mellom Sverige og Norge, er det her en diskusjon om grenseulv. For at i tillegg til at det er opplagt sånn ulogisk at det ikke regnes med, så skaper det enormt mye frustrasjon. At hvis det er ulv overalt i et område, som for eksempel kan være Trysil, og så deres siste ikke er noen ulv her, fordi at det er litt Sverige innmellom. Den type ting er å undergrave legitimiteten, men jeg er bedre om å ha en reell debatt. Så derfor er det et av de store slagene nå. Når det gjelder det her med respekt, så er det kjempeviktig at den er ensidig hele veien. At vi som da har rett standpunkt tør at det skal være meningsmangfold, og det er en stor kvalitet. Jeg kan ta et eksempel selv, at jeg hadde ansvar for dyrevelferdskonflikt, og så sa jeg noe i avisen på Partiet Surie. Så da kom den hjem til hagen meg om natta, og så sto den med en tall som var veldig sitt da. Og så sånn på plagget, så jeg sto opp, og så begynte det å pingle faen. det var hans demokratisk, men jeg klarer ikke å bli rett, altså. Jeg er litt imponert, og man fyrer å gå på tall under hagen min om natta, og alt det var galt. Men det var litt sånn innstilt da, det var litt tett på ting, men det er ikke rett. Det skal være en kuriositet nesten, den er veldig blant. Men i hvert fall så fornikker jeg, og det er et kjempeproblem når det blir for hardt, og noen i rådgiverbatten har opplevd veldig ubehagelig ting. Jeg har aldri gjort det jeg har hatt med det der, og litt sånn sitte brev. Men det må vi sørge for, at vi har alt å tjene på, vi som da ønsker denne politikken, at vi er dannet ordentlig. Og så må vi da ta tak i vi som da er uannet, uansett om det er på den ene eller andre siden. Drømmen er vår motstander. Det er at vi skal stå og vanne og skrike. Fordi ingen får respekt for at vi står og vanne og skriker. Så det skal vi bare tenke på. Så er det synd hvis det er like trusel at det kan være utfordring og mene ulike ting på det. Folkeavstemning hadde vært en kjempeide hvis man hadde prøvd det i en rovdyrutsatt kommune. Og testet det. Det er jo et privilegium som man kan beslutte i et kommunestyre hvis man vil. For da går det ikke an, og så, da har man et svar. Og jeg har jo noen ganger trua på det, altså at man kan få noen svar, og så har man en posisjon. Så, og når det gjelder tvers av fartegrenser, så mener jeg det er kjempeviktig. Altså, politiske partier er jo ikke noe mål i seg selv. Politiske partier er jo et middel for at du tror på noe, og at du bare ønsker å gjennomslag på noen saker. Og hvis vi da for eksempel kan klare noen ganger å legge partiboka litt bort, og jobbe sammen, så er det ingenting som er bare. Og så vil jeg partiet litt grønn. Men fordelen i rådepolitikken er at i Senterpartiet som har Hedmark Senterpartiet veldig stor innflytelse på hva som blir politikken. Det er forskjellen på Hedmark Senterpartiet og Hedmark Høyre. Unnskyld, jeg kan ikke være, men det må være litt stille da. Ja. Det var litt på debatten, var det? Ja, det var litt på debatten. Og så luksusproblem. Og klart det er en luksusdebatt det vi har nå. Det er ingen tvil om det. Men det er kvalitet for samfunnet på at ønsket å være biologisk mangfold. For det er et problem til biologisk mangfold, det blir borte. Men, som jeg har sagt, og kommer til å si igjen, hvis vi ikke gjennomfører friluftslivets gulv i Norge, så blir det ikke verdens biologiske mangfold på mindre. Og det er ingen norsk ansvarsart. Og derfor er det et enormt luksus, egentlig, å gjennomføre en sånn art som skaper så mye trøbbel, når den ikke tar vare på noen spesielle verdier. For hadde man gjort det, hadde vært den som de siste 40 ulver i Norge som bodde her i Trysil, eller i verden, så hadde vi alle her hadde skjønt på en annen måte, at det er den måten vi tar et ansvar.
Men når det blir bare mer et sånn teoretisk eksperiment, da mener vi at det så grunnleggende feil. Og det det at når vi har så mye folk på vår side, så tror vi det bare en måte vi kan vinne på, det være saklig og ordentlig demontere, og at vi får fram da tillitsmenn og kvinner som kan måtte løfte den saken. Så til slutt, for nå har dere halv, og jeg har respekt for mat. Og da har jeg skjønt målet med mange møter, det kan pause, men må vi pause før vi begynte. Til slutt så må jeg si takk for at jeg har tatt dere tid til å bruke halvannen time til å diskutere kommunestruktur og rådyr. Og jeg er enig, som dere har sagt her, at noen ganger i det offentlige ordskiftet så måtte bli bygdeinteressene litt omgjort. Det bare én ting man måtte gjøre noe med på. Det at de som har tro på bygdeinteressen står opp for dem på en saklig og ordentlig måte. For noe av suksess i Norge har nettopp vært at vi har klart at det er helt landbruk. Og at vi har hatt politikk der en har ønsket oss å være gode tjenester selv som går på et riktig sted. Og det har gjort at vi har brukt ressursene våre og skapt et mangfoldig land. Og det har vært en veldig god oppskrift, og jeg er sikker på at det er like god oppskrift for en del 10, 15, 20, 30 år frem i tid. Så vi har veldig mye å være stolte av med denne modellen. Og da må vi bare løfte fram bygdens interesser, vi som bor da i Bygd-Norge. Tusen takk for meg, og fortsatt god ferie. Vi har noen milde gaver vi skal dele ut og slutt, men først vil jeg bare si en ting. Jeg synes dette møtet i kveld har visst hvor viktig det er med politisk engasjement. Uansett parti, nesten uansett parti. Og vi har tre ordfører her. Vi har talt i hvert fall fire ordførerkandidater. Så vi oppfordrer alle til å engasjere seg politisk. Gå gjerne til Randi og Ole Martin, eller til Knut, eller til Kjæringen, så bor jeg i Senterpartiet. Hør på damene! Og siden det er vi som vi har lagt frem noen slike innmeldingsblanketter om det er noen som skulle ha lyst til å melde seg inn i partiet vårt, så skal vi melde inn i her partiet skal være. Og vi ber en Bjørn og Lars-Erik å komme opp og stelle med siden at han typer. Kryssel er jo kjent for hjemmeproduksjon. Veldig kjent for hjemmeproduksjon. Og øst oppe i Flindalen. Der har vi et ektepar de sitter der, og det reser jeg Astrid og Per. Det er alle forskjellig. Ja. Og driver et ysteri der oppe og lager veldig god ost. Mobi har 7-8 år, hver gang jeg reser fra Bergen, så er vi til kampen litt på sammenklag og kjøper en ost. Og vi kan da også flere noen venter selv. Og derfor det er glede å kunne få gi til seg det første gang. Takk. Hva er det, Bjørn? Ja, tusen takk. Den vet jeg å bli til slutt på, så er det også bra. Ja. Nå har vi noen som står på rødlista på grunn av ulv. Noen svetosinger, som har altså, driver litt hjemmeproduksjon. Ulvehyl står det, jeg vet ikke om det er sånn kjævlig ulvehyl når du drar på kjøkken, eller om det kjævlig ulvehyl, det er så ekte. Men her er et ekte ulvehyl litt fra Klettås. Da har vi fryktelig godt om å komme opp på middag før kjøkkenet stenger. Hvordan vi har skjedd?